Jeg har kjent Spermital i mange år. Jeg har vært med på en del forsøk fra starten i 2003-2004. Og etter det så har jeg, etter de gode forsøksresultatene, så har jeg begynt å bruke Spermital på en god del kyr og kvigger. Det har vi brukt på kyr som vi har hatt problemer med å få drekt i. Og ellers har vi brukt det for å få høyere drektighetsrate på fjøset. Her på gården har vi heat time brunstmålingssystem. Det kan fortelle meg når høyeste eller beste tidspunkt for inseminasjon er. Det hender at på en lørdag slår ut slik at jeg ikke får hvor det helst ringe etter ingeniør på søndag. Da bruker jeg Spermital på lørdag, og det går veldig bra. Jeg bruker Spermital på dyr som jeg er usikker på tidspunktet for høyeste brunst. Og hvis jeg er usikker på hvilken dag kuen er i brunst, så bruker jeg Spermital dagen før jeg kan se at høybrunsten er der. Spermital er for meg et utrolig bra produkt i forhold til at jeg kan få kyr som har problemer med drektighet tidligere drektig. Så totalt sett så tjener jeg penger på å bruke Spermital. Spermital vil ha et fenomenalt potensial i forhold til spesielt kanskje andre raser som har dårligere fruktbarhet enn NRF. Vi ser på Holstein og kjøttfe. Der har de problemer med å få kyrene drektig. Men hvis det var Spermital sæd å få, så tror jeg at det ville betydd voldsomt mye penger for disse produsentene. På norsk basis betyr det millioner av kroner for norske mjølkeprodusenter.